Hej allsammen, og hjertelig velkommen tilbake til min andre ASMR-video. I dag så har jeg kjøpt inn, det er så kleint, bare slutt å komme til dritt, ok? Om ASMR, fordi jeg digger det, og det jævlig sart, og det fett. Så hvis ikke du synes det fett, go the hell away. Nei, da jeg tuller, jeg synes det dritt, kanskje det veldig, veldig spesielt. Jeg glemte å ha et sitt mitt på. Soft drink, strawberry flavored.
unnskyld meg, men det her var baneglett. Jeg tror jeg fant ut av det altså, men det er bare dum. Ja. Someone